Hvordan var det å komme til Askøy på denne tiden her? Du vet jo at jeg husker jo svært lite, men jeg kan jo huske ifra jeg var sånn cirka 4-5, at jeg var jo en sensasjon. Ja. Altså, folk har jo ikke sett noe sånn som meg før, i det hele tatt. Jeg husker hun snakket i telefon til slektningene i New York, og sa det at det var veldig dyr, gikk veldig dyr utenfor døren hennes, og det var jo sauer. Så for hun var jo det som å gå tilbake igjen 30 år i tid og ende opp i en eller annen landsby i middelalderen, ikke sant? Ja. Og det var jo gjerne det folk ikke tok til etterretning, gjerne som de glemte seg litt i, at de hadde ikke sett sånt som oss før, men vi hadde ikke sett sånne som de før heller. Nei. Det var jo noe helt fremmed, ikke sant? Og så virket det jo som om alle var i slekt. Ja. På Askøy den gangen, sant? Altså alle kjente hverandre. Alle kjente hverandre, ja. Det, altså når du kommer fra New York, så er jo det veldig rart. Ja. Ikke sant? Det er ganske stor kontrast New York og Askøy, ja. I 1968. Ja, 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 til og med den gang. Vi snakker jo om The City That Never Sleeps, ja. Til steinrusten på Askøy. Der var jo ingen andre svarte, det var mer enn min mor. I hele Bergen den gangen. Det var ingen andre. Og det er det jeg skriver om i denne boken, det er å være i utenforskapet. Ja, for du har skrevet nå en selvbiografi som heter Den Første. Ja. Og hva er det den boken handler om da? Du, den handler om oppveksten min på Askøy. Som det eneste melaninrike barnet i mils omkrets. Og så er det, det handler om det å være i utenforskapet, og det er jo noe som veldig mange kan kjenne på, enten de er av grunner av hudfarge eller andre ting. Og det er det jeg prøver å belyse i denne, at egentlig så er det som gjorde meg mest forskjellig, var egentlig det som befant seg inni meg. Da jeg var ferdig med ungdomsskolen som 15-åring, søkte jeg meg rett til Åsane Gymnas. Egentlig ville jeg begynne på yrkesskolen, men det skulle ikke min mor ha noe av. Jeg skulle bli den første i familien med Archie. Men jeg visste at jeg kun trengte én venn, og det fikk jeg. Hun bodde på Flatøy og introduserte meg for familien sin. Dans på lokale og heimebrent. Men jeg passet aldri helt inn noen steder. Selv om venninnen min alltid tok meg i forsvar når noen slengte negerus etter meg, eller når voksne uttalte at negre skal ikke gå i bunad. Altså, jeg utviklet jo en helt egen evne til å ikke bli sint frem til jeg ble tenåring. Ja. Jeg var en sint tenåring. Og det var jo fordi at jeg endelig fant ut at de kommer aldri til å bli vant til meg. Ikke sant? For dette var jo det jeg gikk og ventet på. At folk skulle bli vant til meg. Ja, ja, det går sikkert over. De blir nok vant til meg. Men de blir aldri det. Nei. De blir aldri det. Så jeg ble ganske tykkhudet. Men så hadde jeg en stor dose med selvironi og veldig godt humør. Det er egentlig det samme som jeg bruker nå, under pandemien. Altså min evne til å se komisk på ting, og min evne til å våkne opp på morgenen og tenke det at, ja, ja. Det er ikke så galt. It's not too bad. Jeg ble sterkere. Og for andre så kan det være så belastende at de blir psykisk syke av det. Men jeg ble ikke det. Jeg ble, men det var jo fordi at jeg var annerledes, mye mer annerledes inni meg enn utenpå. Jeg hadde stor fantasi og musikalitet. Jeg lagde låter fra jeg var veldig liten. Skrev bøker fra jeg var 8 år gammel. Og hadde min egen verden inni meg. Snakket med personer som jeg innbilte meg var rundt meg, og ble også sendt til psykolog for det da, for de mente jo det at det var noe galt med meg. Men det var bare det at min fantasi ble min redning. Ja. Og det er vel kanskje det som gjør at jeg overlevde. Du er jo best kjent i De Tusen Hjem fra programmer som Lollipop, Bit for Bit og Melodi Grand Prix. Ja, ja, ja. Og mange sammenligner stemmen din med Aretha Franklin og Billie Holiday. Ja, ofte. Ja. Det var det som skulle bli min vei. Og så ble jeg da hanket inn av Riksteatret. Ja. Og da begynte jeg som skuespiller. Men nå har jeg vært skuespiller i nesten 17 år. Ja. Profesjonell skuespiller og reist rundt omkring i Norge, og vært på den nasjonale scene, og det norske teatret var jeg i 2 år med Book of Mormon. Det var da altså Rune Larsen som ringte til meg, og spurte om jeg ville være med på en nyttårsgala som skulle fra Grieghallen,
som skulle sendes i NRK. Og etter det så begynte snøballen å rulle. Ja. Etter det så trykket hele Bergen meg til sitt bryst. Når man er ung så har man, man vil jo ikke bli som foreldrene sine. Man ser opp til folk som driver med sport, eller som synger, eller som danser, eller som er ekstra kloke, eller som... Ja. Etter, man har liksom sine forbilder. Jeg hadde ingen. Og det er veldig vanskelig å vokse opp når man ikke har noen forbilder. Om man hele tiden, fra man våkner til man går og legger seg, er klar over at man er annerledes. For meg så ble det bra. Og det er jo fordi at jeg skjønte at jeg ikke er her for å passe inn. Jeg er her for å skille meg ut. Jeg skriver jo til de som vokste opp med meg, ja, for at de skal forstå hvordan jeg hadde, men jeg skriver også til de som av en eller annen grunn bor i utenforskapet i dag. Enten man er farget, eller man er innvandrer, eller man er lamme, eller om man er homoseksuell, eller altså alle disse tingene som gjør at du ikke passer inn i det miljøet som er rundt deg, i det miljøet du vokser opp i. Ja. For det er jo det som er viktig, at, og det er jo, for mange er det psykisk belastende, selvfølgelig, å vite det at du aldri passer inn. Ja. Det som redder meg var jo venner. Jeg hadde venner. Få, men jeg hadde venner. Så du følte på en måte at folk, du følte du møtt med rasistiske holdninger uten at folk visste at det var rasisme? Riktig. Ja. Og det er det jeg prøver å fortelle dem om. Og de, veldig mange av de, jeg har gjort research når jeg skrev denne boken, veldig mange av de har psykiske problemer på grunn av det. For dette snakkes ikke høyt om. Nei. Hvordan det er for de. For de er jo norske. Det synes jeg voksne kan. De kan spørre, hvor kommer du ifra? Og hvordan var det å vokse opp? Og hvordan var det sånn? I stedet for å bare gå ut ifra at du er sånn og sånn, på det de ser. Ja. Jeg er så takknemlig, også for de som har, ikke bare de som har vært med meg, men de som har vært mot meg. Motarbeidet meg og trykket meg ned. For de har vært med på at jeg er blitt meg. Jeg skulle ønske at noen av de som jeg vokste opp sammen med, skrev hvordan det var å møte meg. Ja. Det hadde vært interessant. Jeg er interessert i å høre om han jeg vokste opp med, som jeg aldri snakket med, sin historie. Hvorfor han stod på hjørnet og bare skulte mot meg. Ja. Hvorfor gjorde han det? Hvorfor snakket han ikke med meg? Sånn blir jeg klokere, og jeg vil bli klokere. Og jeg tror på det å bli klokere så lenge man lever. Man er aldri utlært på å være menneske. Man må lære av alle erfaringer man får i livet. Man må lære av alle erfaringer. For det er livet ikke lett. Man må ta med seg absolutt alt. Og så kan man velge om man skal bruke det til å løfte deg opp, eller til å gjøre deg lei deg.